10 ritten staan ons te wachten op de 5000 meter. En ja, het is eigenlijk al jaren zo dat de vraag is wie wordt er tweede. Want de winnaar staat toch al vast. Of toch niet. Het was één keertje in 2007 dat Kramer werd verslagen door Enrico Fabris. Die nu niet tot de favorieten behoort gezien zijn wat matige tijden dit seizoen. Maar aan de andere kant, Kramer voelt wel de hete adem van de concurrentie. Goed, Kramer en Bukko, de nummers 1 en 2 van een week geleden, starten in de laatste rit. U heeft dat kunnen zien. Carla Zijlstra, ze is overgekomen uit Australië. Is het hele weekend in Heerenveen en zal het schaatsseizoen volgen. Det er straks klart for 5000 meter for menn her på Tialf stadion. Vi er direkte inne nå. Og vi har en nordmann i det første paret. Det er Sverre Haugli som var syk i Berlin, men hadde så gode prestasjoner på 5000 meter i verdenscupen sist sesong at han kommer inn med wildcard. Og han skal møte Robert Lehmann, som gikk i B-gruppa i Berlin, men har en tid som er bare et par sekunder svakere enn Sverres, når vi tenker på sesongbeste. Sverre har 6.31, mens Lehmann har 6.33. Og vi snakket jo Ådne med Sverre litt på forhånd, og han ga vel klart uttrykk for at han var nervøs. Han var veldig spent, men gledet seg også veldig til å gå. Her har vi Peter Müller, som skal gi Sverre motivasjon bort på vekslingssiden. Da må han heve seg et par hakk fra de putene der. Men han kommer nok etter hvert, Peter Müller. Selv om Sverre ikke er under hans vinger og i landslaget, så går Sverre med flagget på brystet og går for Norge og har krav på å få samme hjelp som alle andre, selv om han står utenfor landslaget. Johans Trygve Kristiansen som trener søskna Haugli. Da krysser vi fingrene for Sverre og håper at han kommer godt i gang med sin verdenscup. Vi trenger noen som ikke er så langt bak Håvard som tilfellet var i Berlin for en uke siden. Da var jo Håvard helt på topp. Nesten ble bare slått av Kramer, mens vår neste mann var Øystein Grødum, som endte på en 16. plass. Sverre er nok litt grann usikker på hvordan han skal gjøre dette her, men han åpner jo vanligvis litt pent, men han leverte en rekke gode 5000 meter i fjor. 48-2 i åpningen på Robert Lehmann. 29,5 på runden. Sverre hadde 29,8. Da ble det en tett veksling. Nei, nei, nei. Bob, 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 bob. Oi, oi, oi. Det var nære på det. Nære og unødvendig. Ja. Vi skal la de få gå tre runder til før vi skal ta fram skjemaet. Men det er Lehmann som har en ledelse på en 10-12 meter. Et 18-7 nå. 30,4 på runden. Sverre tar ikke opp i 30,7. Jeg synes kanskje det var i meste laget. Del av grunnen var nok den vekslingen der han måtte trekke seg litt. Men bare for en antydning. Hvis det holder seg her på 30,5, så ender det altså rundt 6,25. Men det går vel opp i 31 snart, dette her. 30,8 på begge løperne. Og Sverre er altså 6 tideler bak et skjema til 6,25. Men det er et tøft skjema med 30,5 runder til siste runden, hvor han kan tillate seg å gå 31 blank. Husker en del opp og ned på langsiden, Sverre. Han har jo hatt en utfordring med at det blir litt for lett. Her ser vi Maren heier på broren. Han saper ikke noe mer nå. 30,9 holdt seg under, altså. Men nå har han tatt noen tideler i forhold til dette 30-625-skjema er sekunder bak. Er flink til å få luft i beina, men skulle kanskje ønske han hadde fått litt spissere kne, litt djupere.
Og litt mer sideforsyning fra side til side, sånn at skjæret hadde blitt litt tyngre. Ja, kommet bra I gang nå. Han kan jo gå veldig jevne løp, Sverre, hvis han får det til å stemme. 30,9 tar plassering til Sverre. 2.52,4. Og han ligger altså 1,6 foran et skjema til 6.32. Ja, da finner han veldig bra rytme på det nå. Ser som treffer bra på timingen sin. Og har bra hjelp også av Robert Lehmann, som vanligvis får på de to siste rundene. Sverre nærmere. Har en bedre runde. 3.23,4. Og fortsatt 1,6 foran dette 6.32-skjemaet, som har 31 runder nå. Fram til de to siste på 31,5. Veldig jevnt og fint av Sverre, og ingen som helst svakhetstegn. Stadig spiser han meteret på parkkameraten og har tatt over kommando nå. Tror vi kan få en ny runde under 31. Nei, måtte så vidt over. 3.54,6. 1,4 sekunder foran skjemaet til 6.32. Men jeg føler at Sverre helst skulle være under 6.30 for at det skulle være fornøyd med dette. Vi må ha en mann som kan tette dette svarte hullet bak Håvard Bøkko. Ja. 4.25,9. 31,3. Tapte litt ytterligere da til skjemaet. Og 1,1 foran. Tikker oppover I rundetid. Har litt lite fall I svingen, men flink fortsatt til å få luft I beina på langsidene. Lett og fin rytme. Han har nå distansert Robert Lehmann kraftig. Mannen som altså gikk 6.33 I Berlin. 31,1 nok en gang av Sverre. Og han 9 tideler foran skjemaet nå. Så det kan gå mot en sluttid da, 6.32. Ja, det var ingen veldig stive bein enda. Men det som vi ofte har sett av og til ser av Sverre, at han blir litt for forsiktig. Men han tenker vel også at det viktig å komme I gang på en måte hvor han sitter igjen med en god følelse når han over målstreken. Fortsatt 9 tider foran skjema. Men det kommer altså en rekke gode løpere. Det ikke mange som var over 6.30 av de som kommer etter hvert. Så hva det godt for, det får vi jo se etter hvert. Det ringer for Sverre Haugli nå. 5.59,2. 31 blank og 8 tider foran skjema. Og da han har I hvert fall levert et kolossalt jevnt løp, hvor rundetidene ikke har variert stort. Et bra gjennomført løp av Sverre, det første I sesongen. Men litt usikker har han helt sikkert vært etter sykdommen forrige helg. Men nå har han kommet I gang og inne på 6.30,32 og 31 blank på siste runden. Så han hentet på skjema på slutten her, hvor det var 31,5 runder på de to siste rundene. Det litt løp sånn som det ofte av Sverre. Pent og pyntlig og bra gjennomført, rent teknisk. Men det fantes en skrue der du kunne skru den litt djupere, litt spissere knær og litt mer tyngde I skjæret, så hadde det nok gått litt fortere. Han avhengig av å ha litt større marsjfart enn det han har nå. Her ser vi her. Flink til å få luft I beina, flink til å få bra blodgjennomstrømning, men det må være litt mer tyngde I det hvis farten skal bli litt større. Ja, jeg tror du har helt rett I det, men jeg tror også Sverre nå veldig godt fornøyd med at nå jeg I hvert fall kommet I gang. Ja, og det absolutt et habilt løp, men det potensiale for Sverre definitivt til å gå en del fortere. Han måtte altså vært veldig høyt, han måtte ha hatt en kolossalt bra plassering hvis han skulle ha kommet inn I A-gruppa på 10.000 meter om en uke og en dag på Hamar.
Det det nok ikke, så... Her Hopmann. Ja, jeg blir alltid redd når jeg ser film Hopmann. Det bruker å bety en eller annen diskvalifikasjon. Ja, vi så at Chad Hedrick I går holdt på også med dommerne og Hopmann. Men vi kunne ikke se at det hadde skjedd noe, men han ble diskvalifisert, og det skyldtes at Chad Hedrick ikke hadde tatt på seg disse transponderne rundt ankeren som hjelper med fotofinish og den slags. Og da hadde de sagt ifra på lagledermøtet at de som ikke går med dette, de blir diskvalifisert. Og dermed så var Chad Hedrick ute av listene på 1500 meter I går. Selv om Chad Hedrick var en anelse misfornøyd og frustrert og irritert over det. Ja, det var ikke lite heller. Her har vi Patrick Beckert fra Tyskland, 19-åring, som har satt personlig rekord denne sesongen. Det har også koreaneren Seong Hon Lee gjort. Han har kommet seg under 6.30 med et lite hundredel, mens Beckert har nå en personlig rekord på 6.32,50. Start. Øystein Grødum skulle altså ha gått I det første paret, men Øystein blitt syk og reist hjem. Og det var sørgelig. Det betyr at han var jo I fare med denne 16. Plassen fra Berlin og ryke ut av A-gruppa. Og han hadde jo ikke vært blant de 12, tror jeg da. Da måtte han gått fenomenalt fort her. Som skal gå 10 000 meter I A-gruppa neste søndag. Og med det at han ikke får gått nå, så han I hvert fall klar B-kandidat. Det et eller som sier med Ove at for alle som følger vintersportsendinga framover mot Ole, så det ikke siste gang vi får høre om sykdom. Nei. Det har vært både det ene og det andre, både her og på Beitostølen, og de tar sine forholdsregler. Carl Verheyen også rammet av sykdom, så han stiller heller ikke I dag. Så det litt mannefall. Akkurat nå tar hele nasjonen like store forholdsregler som langrennsløpere gjør til vanlig. Skal man tenke hvordan hva langrennsløpere skal finne på da fremover? Ja. Her det koreaneren som har kommet best I gang. Men får trøbbel med passeringen til Sverre Haugli. 30,8 på runden, 9 tideler bak. Og hvis vi ser på løpet til Sverre, så hadde han altså 29,8. Og så kom 30,7, 30,8, 30,9, 30,9, 31 blank. Og så følte det da bare runder som varierte fra 31 blank til 31,3. Så jevnheten til Sverre, den var helt upåklagelig. Så det bare å få skrudd tempo litt opp, slik at jevnheten kanskje kan ligge rundt, variere fra 30 blank til 30,5. Ja, teknisk var det også et pent løp. Småpent og småfort. Skal vi se, Beckert han ligger noen meter bak Lee her. 1800 meter. 30,2, det en sterk runde. Han avanserte nå I forhold til Sverre og passerte likt med Haugli. Korea har jo noen fantastiske sprinttradisjoner og har et utrolig lag. Men du ser litt sånn tegn på at de blir sterkere på 1500 meter og til og med 5000 meter også. Ja, det ser bra ut da, Lee, dette her. Summerer du opp, så nok Korea en av de sterkeste nasjonene I verden på skjøter akkurat nå. 30,3. Og det jo slik med de... Det jo mange nasjoner som med på skjøter som vi ikke finner hverken I skiskyting eller langrenn. Som sterke nasjoner på skjøter jo folkerike nasjoner som Kanada, USA, Korea, Kina, Japan. De hevder seg jo heller dårlig
hvis vi tenker på skiidrettene, på skøytebanen, der de virkelig med. Skøyter nok kanskje den vinteridretten som har flest medaljekandidater fra flest nasjoner. Og han fortsetter veldig bra, Li. Nå har han hentet 1,2 sekunder på Sverre, mens Beckert er 1,9 bak. Han begynner å bli farlig for Sverre, han unge Li nå. 30,6. 1,7 foran. Men jeg sitter her med en liten følelse av at det kan bli tungt for Li på slutten. Ja, koreanere har jo hatt en tradisjon for å eksplodere og punktere på slutten av lang løp, men den koreaneren her går en del riktere teknisk for å gå langdistanse. Nå blir han sittende litt bak på skøytene sine gjennom svingen og drar nok på seg en del syre i venstrebeinet først og fremst. Men 30,7 en sterkere runde enn Sverre og henter nye små tideler og 2,2 foran. Ja, han begynner å bli sliten, og sånn voldsomme svakhetstegn det kanskje ikke så lett å se. Gynge litt eller veie litt fra side til side med overkropp, det klart det svakhetstegn det. Ja, vi må ha han tett opp imot 32 nå hvis han skal tape i forhold til Sverre, og det ser jo ikke slik ut forløpig. Klarer å få ganske mye ut av det. Se her, 30,8. 2,5 foran. Og Beckert kjører nå 31,3 og omtrent på rundetiden til Sverre. Men han 2,4 bak. Så han må altså gått under, han må ned mot 30 blankrunde for at han skal klare å ta Sverre. Det blir nok noen bra runde på Beckert på slutten her. Det ser ut som han skrudde opp farten nå. Ja. Biter tennene sammen og kjemper iherdig. To runder igjen for koreaneren som har 30,5. Og han ser ikke kjørt ut. 3 sekunder foran Sverre. Mens Beckert 2,6 bak. Veldig flink til å flytte beina gjennom svingen og holde teknikken sammen. Selv om han sliten, helt nye takter av koreanere. Jeg kan ikke huske sist de så en koreaner som var god på langdistans på slutten av et løp. Nei, han i ferd med å sette en ny personrekord igjen, Li. Og kommer til å flytte ganske kraftig på det. Se på dette da, 29,9 på runden. Sverre må jeg nå nesten tro ha lusa litt på sin 5000 meter. Det ble for snilt og blir slått durabelig her av Seong-Hun Lee, 25-åring fra Korea, som her på Tialf-stadion i den andre verdenscupen setter en fin ny personrekord. Flytter den fra 6.29,99 til 6.25,04. Ja, nå ikke jeg veldig god i skøytehistorien, men jeg kan ikke huske å ha sett noen koreanere så god på 5000 meter før. Nei, det kan ikke jeg huske. Det jo stort sett sprint som har vært deres domene. Og fra tid til annen så har de fått fram noen som har hevdet seg bra på 1500 meter også. Blant annet Kiok Lee, som hadde verdensrekorden i gang. Men på distanser 5000, 10000, der kan jeg ikke huske noen. Men hvis det noen der ute som husker, så kommer det sikkert en SMS om ikke veldig lenge. Ja da. Ja, var veldig bra. Og han her kommer til å gjøre framgang fortsatt også, det nesten overbevist om. Ja da, det blir godt under 6.20 når han kommer til Calgary og Salt Lake. Her har vi Johan Røyler. Det en gammel kjenning. Verdensmester junior i 2000. Go to the start. Han var bra i Berlin i forhold til det han har levert tidligere. 6.32 hadde han. Giraud ready. Har 6.29,30. Det personlig rekord satt denne sesongen. Artig at Johan fikk det til forrige helg. Han har vært frustrerende å se. Han har et enormt potensial og har en fantastisk motor. Han har rota mye teknisk. Skal vi se om han kan fortsette framgangen fra Berlin og komme seg under 6.30. Det det altså bare
bare koreaneren som som har klart så langt. Giraud er en veldig bra makker. Han er 23 år. Og tar kommandoen i løpet her nå. 49-1, 29-8 på den runden. Og det er, han er bare tideler bak Li. Forløpig så ser det ut som det stemmer bedre for Johan Røyler enn i hvert fall fjordsesongen. Ligner mer på det han gjorde forrige helg. At skyvet hans blir veldig sent og veldig mye bakover. Nå stemmer det litt bedre. Ja, svart opp nå. Hadde en 30,5 runde. Og vi er foran Li nå med 9-10 deler. Det hadde vært gøy hvis Johan og Sivir som trener Johan. Det hadde vært gøy hvis han hadde fått det til, synes jeg. Han har slitt mye. Han trener jo mye i Norge. Edel Therese Høyseth er viktig for Johan Røyler. Og så kjemper disse to skulder ved skulder. Det kan bli et veldig spennende par dette her mot 5000 meter. Drar overkroppen litt innover i svingen. Her slipper seg skjøter. Ja, det er nøye. Kjenner etter om graden var på plass. Ser han drar overkroppen litt ut mot tribunen. Han kommer på siden igjen, og det er vel svensken som har en liten ledelse. Det er lik rundetid. 2.21.7 på begge løperne, med kanadieren en liten tanke foran. To tideler bak Li. Og Li, han hadde noe på lager på slutten, det husker vi. 29.9 hadde han på de to siste rundene. Johan er litt bak ved hver passering nå. Det er en tøff kanadier han møter her. Han vil virkelig duellere. 8-10 er de bak. Skjøter er oppå sitt og viser seg litt frustrerende. Det hjelper ofte ikke hvor sterk og hvor bra fysisk du måtte bli hvis ikke teknisk stemmer. Det har vel Johan vært et godt eksempel på. Ja, nå svarer han opp. Nå har han en ledelse indre med 2-3 meter. Og hadde en 30,8 runde. Ja, det var bra. Men taper til Li 1,4 bak. Hvis det er ingen svakhetstegn. Ingrid Paul borte på vektlingssiden der roper til Giraud. Spørsmålet er om han begynner å merke kjøret så mye at han må gi slipp. Ser ut som Johan er i ferd med å ta kommandoen på alvor her. Ja, gjør det. Er jo en ringrev. 31-2 på begge løperne. Taper stadig mer til Li. 1,9 bak. Her Johan gjør noe, så kryper han godt opp i ryggen der. Her har vi Edel. Skal vi se hva Sverre hadde her da. Han hadde 4.25,9. Og de ligger vel klart foran. Ja, se her. 4.25,8. Bare tidligere foran Sverre det. 30,9 på Røyler. Nå kjører altså Sverre en 31-1 runde. Vi er 2.1 bak Li. Det blir kamp helt inn her mellom kanskje Sverre og Johan først og fremst. Ja, det tror jeg de gjør. Det hadde vært viktig for plasseringen til Sverre å holde disse to bak seg. 4.56,9. Der knep han. Han har hentet to tideler. Det er to tideler foran. Ja, får en perfekt rygg der, Røyler. Sparer kanskje en tiendel eller to på det. Men kanadieren ser veldig kjørt ut i yttersvingen nå. Og Johan, han må virkelig jobbe han også. Sverre har 5.28,1 etter 31 blank.
Og 5.28, 5.31, 5 tappte der til Sverre Haugli, og er 4 tideler bak. Ja, og da er Redd Johan er helt ferdig, for nå begynner han å få samme svakestegn som han hadde før. Det blir liggende hans midt imellom, veldig sent skyv. Ja, det ser ikke bra ut for Puan. Ja, 31 blank har Sverre nå på de to siste rundene. Og svensken, han må passe seg også for kanadieren nå, som ser at Johan er virkelig ute å kjøre. Og han får vel mer ut av dette. Giraud har en sterkere runde. 6-0-0-3 på svensken nå. Og han er 1,1 bak Sverre Haugli. Ja, det tror jeg ikke er kjempe av sjans på Sverre. Noen av dem er alt for slitne, begge to. Ja, nå er det kampen disse to imellom det handler om. Sverre hadde altså 6.30-32. Og de passerer 30 der. Og det blir bak. Begge er bak. Men det er Johan som er sterkest. Vinner duellen. Og gjentar et løp som han gjorde i Berlin. 6.32-02. Og 6.32-58 av Giraud. Det er vel litt svakere enn det han presterte for en uke siden. Ja, det var bra i dag på Johan Trevarinen. Skal vi si 2-3-4-3 runder kanskje. Så begynte mange av feilene å dukke opp med en absolutt framgang teknisk fra starten av løpet. Ja, da holdt Sverre unna to av disse løperne som var rundt 6.30 for en uke siden. Det var ganske viktig med tanke på verdenscuppoeng og plassering. Vi ser Sverre ligger fortsatt på andreplassen da bak Lee, som virkelig overrasket her med 6.25.03. Ja, det var imponerende og gledelig. Det var det. Her har vi en ny mann. Så vel kanskje så vidt litt av han i fjor også. Shane Dobbin fra New Zealand. Satte pers i Berlin med 6.24.88 og skal møte tyskeren Marco Weber, som har gjort 6.31.77 denne sesongen. Også to løpere som kan være i stand til å gå under tiden til Sverre Haugli. Go to the start. Ja, vi får noen meldinger som vi etterlyste. Og det var altså ready. To koreanere for 25 år siden. Som den ene var veldig god som sprinter. Den andre klarte å komme seg med på 10 000 meter i VM. Vi skal sjekke det litt nærmere. Men vi får nok anledning til å snakke mer om denne gode koreaneren, så vi skal finne ut av hva historien forteller. Takk til Arvid som følger godt med. Skal vi se på Dobbin da. Han går jo vakkert der han beveger seg på vektlingssida. Og er en langdistanseløper som virkelig klarte å markere seg i Berlin. Men må finne seg i å ligge litt bak Marco Weber opp til 600 meter. 49,8 på Marco Weber. 30,2. Og han passerer likt med Lee. Både i kroppsfasong og måten å gå på, så minner Dobbin ganske mye om Geir Kasa, synes jeg. Ja, han har i hvert fall høyden. Jeg skal ikke fornærme Geir, men er Dobbin en liten tanke kraftigere i låra? Geir sier jo selv at han har alltid vært veldig slank i låra da. Dobbin går i hvert fall pent på skøyter, og det gjør det Geir også. Ja, veldig fint. Det blir spennende å se om han kan gjenta noe av det han gjorde i B-gruppa i Berlin, hvor han ble nummer to. For det var en annen som også var fremragende der. Og det var Alexis Pontin fra Frankrike. Han satte personlig rekord med 6.22.38. Og han kommer i det sjette parret og skal gå mot Chad Hedrick. Weber er kommet bra i gang her.
fire tideler bak Li nå. Og vi skal selvsagt holde et øye også til passeringen til Sverre. Sverre som ved passering 1800 meter hadde 2.21.5. Jeg synes Dobben går bedre langs enn han går svinga, for reine, fine ytterskjær og bra fall. Se her, det altså 1,1 bak Sverre Haugli. Drar av overkroppen litt i svingen og dreper litt fallet med det. Dobben har kommet til sige nå. Nå begynner, oi, litt ustøv var han der. Tok det fint inn, men tappte litt grann. Var jo ferden nå med å komme helt opp på høyde med Marco Weber. 2.53.7, 31 blank. Ja, tre tider på Weber på denne runden. Nei, 1,3 bak Sverre Haugli. Så hvis vi får også disse to løperne inn bak Sverre, så ser det litt lysere ut. Jeg har litt følelsen at det blir noen bra runder på Dobby nå. Ser som han flyter bra for han. Ja, nå har han kommet til sige. Her hadde han tenkt å være for en runde siden, litt foran parkkameraten. 30,5 på runden nå. Veldig bra langsider, litt skrale svinga. Klarer han en ny runde nærheten av 35. Ja, da begynner han å spise på Sverre, og da er det ikke lenge før han er ajour. Og drar han med seg Weber, så er ikke det så bra. 3000 meter skal passeres nå. 3.55.3. Og da er han hentet nå, og er 7 tideler bak Sverre Haugli. Det er bra vekselsiden, men før eller senere så skal han få svi for at han går for dårlig i svinga. Sverre hadde nå en 31-3-runde. Og han øker vel avstanden til Weber nå. For 4-26-5. Og er 6 tideler bak Sverre Haugli. Men nå er han oppe på rundetider som Sverre kan matche. Og nå ser Dobbin sliten ut, synes jeg. Det er kanskje bedre det vi har sett av Sverre enn vi antok. Men det er vanskelig når han går i det første paret. Og når Li kom og perset med 6.25. 30,7. 5.57.2. Nå er han bare tideler bak Sverre Haugli. Sverre har nå 3.31 blankrunder. Biter tenna skikkelig sammen. Dobbin her nå jobber veldig bra. Denne runden her kommer også til å bli bra. Og han drar også med seg Marco Weber til en bra innsats, men han er vel såpass langt bak at han skal inn bak Sverre. For 5.28.2, et tidel er han bak. Og Marco Weber, han er da selvsagt lengre bak, og det kan bli slik at en går inn foran og en bak. Sverre. Så veldig sliten ut Dobben for noen runder siden. Nå ser han sprekker ut. Ja, absolutt. Han øker avstanden. Sverre hadde 5.59.2 og 5.59.3. Det er fortsatt et tidel bak. Og Sverre hadde altså 31 blank på siste runde. Det var en dårlig ytresving av Dobben. Ja, spørs om ikke det kan akkurat holde på Sverre Haugli. Jeg tror i hvert fall det holder i forhold til Marco Weber. Men jeg er usikker på Dobbin. Han er kjapp i frekvensen der nede i svingen. Men passerer straks 25 der. Og 6.30.32 er det handler om. Det går ikke! Inn på tredje med Dobbin. Og 31,5 på siste runde. Det ble for svagt når Sverre hadde 31 blank. To mann til inn bak vår mann, Sverre. Ja, det er bra. Kanskje er det løpet dessverre bedre enn det vi tror. Ja, det var litt opp. Det er jo også tenkt litt på det. Men, ingenting som er gledelig enn det. Nei, absolutt. Det var bare det at koreaneren klinket til med 6.25.
Men vi får se. Vi skal ha en vanning her etter hvert, men da først etter det femte paret. Og i det femte paret der skal vi ha kanadieren Lukas Makowski, som står her. 6.28.71 har han gjort denne sesongen. Nok en aspirant til å gå under Sverre Hauglis tid. Og det samme må vi kunne si om Japans Hiroki Hirako, 27 år, og har gjort 6.30.11 denne sesongen. Veldig viktig for Sverre å komme seg foran den røkla som er omtrent veldig tett rundt den der. Ready. Skal vi se da om Hirako, som under trening litt tidligere i dag hang seg på Håvard Bøkko. Det hadde Håvard ikke noe imot. Nei da, Håvard er raus av. Det var ikke noe problem. Det var et større problem foran konkurransen i Berlin da Claudia Pechstein under trening hang seg på det norske laget. Det ble ikke satt pris på. Det skjønner jeg uendelig godt. Hirako med initiativet nå fra start. Og vi tar fram Sverres passeringer like godt med en gang. Han hadde en 600 på 49 blank. Og Hirako får 49-3. Virker alltid fresk i starten, Hirako. Men i Berlin så fikk han det skikkelig på slutten. Og da endte han opp som 12. mann. Her i Berlin i fjor så gikk det heller ikke så bra. Da ble han nummer 15. Da var det selvsagt Kramer som vant. Men det var ikke Håvard som ble nummer 2 her i Rennfeen for et år siden. Det var Carl Freien. Og det var ikke på tredjeplass eller Håvard Havna, for det var Enrico Fabris som tok seg av. Håvard gikk ikke noe godt løp den dagen. Han ble nummer 6. Ja, jeg synes isen ser litt gråere ut. Det er ordentlig regnvær ute, og da blir ofte lufta litt fuktig og rimer litt grann før. Og det er fullsatt så å si her på Tial. Begge får 30,9 nå. Og passerer altså likt med Li, som endte på 6.25.03. Og de er 6 tideler bak passeringen til Sverre Haugli. Hirako blir stående for lenge på det venstrebeinet sitt, setter den for langt inn, og den skal få gjøre ordentlig vondt om en runde eller noen runder. Ja, det er nok det som er årsaken til at man stadig får det da på slutten. Makowski har vært relativt moderat i starten, men nå begynner han å gi gass. Og da fikk han 30,8 på runden. Du ser på den venstre som er der, der, der. Den er for tung. Og nå er det kanadieren som leder med noen meter i ytre og passerer på 2.53.3. Og da er han 9 tideler bak Sverre. Ja, begynner å få det nå, Hirako. Ser vi han sparker. Ai, ai. Sånt der koster krefter. Klappen slår ut. Da ser vi også en tett veksling. Han var flink der. Gikk rett ut. Men helt på kanten. 31-1 på Makowski. 3.24.4 sekunder bak Sverre. Hirako raser oppover i rundetid. Han går ikke så verst langsiden, men det er umulig å komme til mål med på en ordentlig måte med de svingene som han går. Hadde nok atskillig bedre løp utover i sesongen i fjor, men dårlig start for Hirako. Det er 3000 meter passering for Makowski med 3.55.4, 30,9. Han er
8 tideler bak Sverre. Hentet 2 tideler på den runden der. Koski går rent og fint han. Ja, hadde jo en rekke gode løp i sesongen i fjor. Det beste var vel 5000 meterne, når jeg tenker det. Det var bare 7. plasser i Erfurt blant annet, og en 7. plass i verdenscupen til. I den, det var vel 10.000 meter her i Heerenveen. Da tok han også en 7. Så han er en habil langdistansløper, Makovsky. Sverre hadde nå 4.57,1 etter 31.1. Og 4.57,9. Og han er 8 tideler bak. Ja, og Sverre gikk så vidt bra på slutten at jeg tror det skal holde hardt for Makovsky å greie å hente det her. Ja, jeg tror ikke han klarer det, Odde. Han ser brukbar ut forløpig, men han må altså ned under 31 da. Ja, Sverre hadde 31 blankt på den runden her. Og Makovsky, han får 5.29,5, 31,5 og tappte mye, og da er det vel gjort når han er 1,4 bak. Ja, det har han ikke nubbsjans på å snu, og nå ser vi han er sliten og blir liggen midt mellom skjøytene. Jabber og maser, for lite betalt for det han gjør. Skjedde mye på den runden her. Sverre ser altså ut til å beholde sin andre plass når vi har gjort unna 5 par. Det er bra. Det betyr at vi får en bedre plassering på vår antatt andre mann da, enn det vi gjorde i Berlin for en uke siden. Mot opp i 31,6 nå, og tappte ytterligere da til Sverre. Og Hirako håpet at det var slutt. Dette er vondt for Hirako. Han er langt fra i form. Men, eller skal vi si, han er langt fra i teknisk god form, og da får han kolossale problemer med å gjennomføre i det hele tatt en 5000 meter. 6.33,07, 31,9 på siste runden. Og Hirako, se her, det er så vidt han klarer å kreke seg over målstreken nå. Og gir opp før han er over. 6.47,05 og 35,8 på siste runden. Japanerne har noe å tenke på når det gjelder deres bestemann på langdistanse. Dette var svagt. Chad Hedrick skal altså ut i det neste paret. Nå har han på seg denne transponderen på ankeren. Tar ingen sjanser nå. Jeg tror han ble diska for å glemme å ta han på i går. Men vi har en vanningspause nå, før vi skal i gang med Chad Hedrick og Alexis Contain. Så har vi Davis mot Fabris, Skåbrev mot Koen Fervey. Bob de Jong skal møte Wouter Oldehøvel. Og så som vanlig i det siste paret er det Kramer mot Bøkko. Men i denne vandringspausen så skal vi til Beitostølen og se på skiskyting for menn. Steers gegeven. En zo ziet de tussenstand er dus uit. Haugli hersteld van de griep staat voorlopig tweede. Shane Dobbin, Nieuw-Zeeland, met 6.30 toch ook op meer dan 5 seconden van Lee. Dan Weber, Reuler, Giroux, Makowski, Beckert, Lehmann en Hirako. Helemaal moe gestreden op plaats 10. Dit was het eerste bedrijf op de 5000 meter. Er volgen nog mooie ritten. Na de dweil blijft u vooral zitten met Hedrick tegen Contain. Wat dacht u van Skobrev tegen Verwij? Davis, Fabris, Bob de Jong, Oldehøvel en de laatste rit gaat tussen Kramer en Bukko. En de vraag is hoe ver deze man, deze Koreaan, vandaag zal komen op de 5 kilometer. Ja, velkommen tilbake til direkte sending fra Tialf stadion med Johnny Davis i bildet. Han skal ut i det 7. paret mot Koen Fervey. Davis gikk en bra 5000 meter i Berlin på 6.25. Da satte Fervey personrekord med 6.24. Men vi har et par
par før det. Det vi skal åpne med nå, det Alexis Contain fra Frankrike og Lukas Makowski. Unnskyld, det det vi så, det litt stokka om her nå, for det har vært en del frafall. Ferheien ute av bildet, og da har vi Chad Hedrick mot Alexis Contain i det sjette paret. Davis mot Fabris i det sjuende. Skåbrev mot Fervey i det åttende. Både Young og Wouter Oldehøfel i det niende. Og så det Sven Kramer og Håvard Bøkko i det tiende. Så nå altså nykommeren Alexis Contain mot veteranen Chad Hedrick. Chad Hedrick vel ikke like solid på 5000 meter som han var på sitt beste, men han seiler opp faktisk som en medaljekandidat på 1500 meter, synes jeg. Contain satte altså personrekord i Berlin med 6.22.38. Franskmannen, han trent av Colin Coates, som delvis bor i Norge. Og jeg snakket med han i Berlin, og han sa på forhånd at denne gutten her, han god for å gå under 6.30, men det kom nok litt overraskende også på Colin Coates at han skulle gå helt ned på 6.22. Colin Coates, som var en bra langdistanseløper selv, og som vel har deltatt i 6 olympiske leker. Ja, det imponerende. Som en norgesvenn og som trives veldig godt med å bo i Norge. Chad Hedrick gikk knakende god 1000 meter i Berlin. Her har vi kona og datteren. Og hun ikke så veldig opptatt av hva pappa skal gjøre ut på isen, men av denne herremannen som sitter foran. Var hun veldig opptatt av. Go to the start. Alexis Contain, 23 år. Og har deltatt i A-gruppa 4 ganger. Det blir spennende å se om han greier å følge opp det veldig bra løpet han gikk forrige helg. Han jo en rulleskøyteløper og har hevdet seg bra i verdensmesterskap også der. Det gjelder også Shane Dobbin fra New Zealand. Og det jo mange som har bakgrunn i rulleskøyter og som faktisk driver med begge idrettene. Og det jo i Sandefjord vi holder på med det først og fremst i Norge, med Tore Solli i spissen. Ja, Chad Hedrick jo også rulleskøyte bakgrunn. Du kan se litt på måten de går på. Ser litt uryddig ut, og ofte så sliter jeg litt med å gå bra svinger. Men det blir fart av det, og ofte så har det en veldig stor motor og stor styrke ned i skøytestilling. Jeg synes jo franskmannen her går veldig tradisjonelt skøyter da. Det riktig. Han mer polert i stilen enn mange andre rulleskøytløpere. Chad Hedrick derimot ser vi fortsatt preget av sin karriere som rulleskøytløper, og den var jo fantastisk, den karrieren han hadde der. Og han har jo blitt verdensmester og olympisk mester også på skøyter. Så han har vært en stor idrettsmann. Absolutt, han en legende på rulleskøyter og en stor skøyteløper på is også. Vi åpner da ved å ligge 8 tideler nå foran Seong Hon Lee, som leder da med 6.25.03, foran Sverre Haugli 6.30.32. Men jeg tror fortsatt at det blir tungt for Chad Hedrick å stå 5000 meter. Han fokuserer vel mest på 1500 meter. Ja da, vi så det også i Berlin. Det manglet en del på denne distansen. Men det kan jo hende at han kan gå seg litt i form her. Han har jo sagt farvel til 10.000 meter. Og da har han også sagt farvel til VM allround. Han vil ikke gå 10.000 meter mer. Han ser utrolig mye bedre fit ut i året enn det han gjorde en periode. Han sa at Bart Feldkamp, som var treneren, han sa at han helt kunne tatt av seg en par kilo. Da sa Bart Feldkamp, ja, 5 kilo, 5 sekunder. Ja.
Nå de 5 kilo borte. Ja, det det. Og det ligger 6 tider foran Lee. Og nå setter Contain inn et skikkelig støt her. Jeg tror han får en bra runde ut av dette. Og passerer på 2.51 blank, 30,2. Og han 8 tideler foran passeringen til Sverre. Veldig rent og fint, ser vi det i stilstudiet. Legger seg bak, sparer litt på det. Selv om det inndørs, så det fortsatt masse luft som skal flyttes. Ja, jeg synes Contain går veldig flott her. Ser ut som han kan kjøre noen sterke runder fortsatt. 30,5, 3.21,5, og han 7 tideler foran koreaneren. Og vi ser at det både Marchetto og Colin Coates borte på vekslingssida og sekunderer Alexis Contain. Du kan nesten se at det litt sånn italiensk stil på måten han går på. Har sikkert plukket opp en del fra Fabri som går veldig mjukt og fint. 3.52,1, 30,6 har begge løperne nå. Og 7 tideler foran Lee. Begynner Henrik å gape fart bak der. Vi ligger hans mer og mer mellom skjøtene sine. Skal det bli tungt på slutten i dag også? Ja, ser ikke helt bra ut dette her. Men han taper ikke nevneverdig til Alexis på denne runden vel. 30,4, 30,6, tappte 2 tider da. 3.22,5. Han altså 3 tideler da bak. Det som utrolig med Henrik at han kan se totalt ferdig ut, og teknikken er veldig skral, men han en mester til å holde farten oppe når han spesielt når han i form. Jeg ikke sikker på om han har like mye å fare med i dag. Contain nå 5.53,4, og begge klart foran Sverre Haugli. Chad Hedrick passerer 2 sekunder foran Sverre. Derek Parra som vi så som trener Chad nå. Derek som vant 1500 i OL i 2002. Ja, et fantastisk løp. Han tok vel selv også på 5000 meter bak Autohage. Ja, Chad kommer tilbake. Han i støte. Kjører 29,9. Og du verden, nå klemmer han til. Dette Chad Hedrick i kjent gammel stil. Det gøy å se. Det så galt ut. Men når det ser ut som verst, da skal du frykte Chad Hedrick mest. For nå kjører han kolossalt. Og det blir en ny, solid runde. Det blir en runde, jeg tror, kanskje under 30. 28,3! Han 1,7 foran koreaneren. Han tar tilbake alt det samme, og du så sliten ut og tatt lite å gå med på slutten, Chad. Han så sliten ut, det ikke noe tvil om det, Oddne. Men han skjønte at jeg kan ikke holde på å gå på denne måten her. Da blir det jo ingenting ut av det. Og så kliner han til. Han skulle vise datteren at han fortsatt kan gå på skøyter. Og det var moro å se. Det blir mestetid, Chad. 6.23,35. 30 blank på siste runden. Nå ser han faktisk uberørt ut. 6.25,70 og inn på tredje med Contain. Det aldri kjedelig når Chad Hedrick skal gå på skøyter. Nei, en fargeklatt som skøytesporten virkelig trenger. Og det selvsagt OL-sesong dette her. Og da Chad Hedrick på plass igjen. Da amerikanske journalister på plass. Vi har ikke sett dem nå de siste årene. Men nå det OL-sesong, og da dukker de opp. Ja, han så helt ferdig ut, og han har jo hatt et problem med å stå 5000 meter av. Så klineren til, var det 8.23 på runden der, det utrolig. Og det var kanskje det for New York Times da, som på plass her. Først og fremst tror jeg, for å se på Johnny Davis. Og her har vi kona og datteren, og de lykkelige over det mann og pappa presterte her. Hva moro det, Chad? Ja, det gøy å ha Chad tilbake i toppen igjen.
Her står Johnny Davis. Vant 1500 meter I går foran Håvard Bøkko. Det var vel den løperen som har imponert aller, aller mest så langt I sesongen. Uansett menn og kvinner, sprint og langdistanse. Enrico Fabris har et godt stykke igjen til formen. Gikk 6.25,8 I Berlin. Da hadde Davis 6.25 blank. Så det kan bli et spennende oppgjør disse to imellom. Men da får vi bare håpe at Fabris vil være med fra start av. At han våger litt mer enn det vi ser han gjør både på 1500 og 5000 meter I det siste. I hvert fall var det mange ganger slik I forrige sesong, og det var slik også I Berlin. Veldig forsiktig I åpningen. Ja, det har ikke vært noen stor start på sesongen for Fabris. Jeg skal ikke si at jeg synes den feig, men han legger av alt for mye I starten på løpet sine. Den 1500 meteren I går ga han bort et sekund på de to første rundene. Det bør være unødvendig. For en løper som så god som Fabris egentlig 49 blank, 29-4, og da Davis halvsekunde foran Chad Hedrick. Ja, nå åpner Fabris fornuftig nå. Det en bra åpningsfart. Ja, Chad la seg også på 30,3 nå I to første rundene, så var det litt over 30,5. Men så var det altså at han klenket til på de tre siste. 29-9, 28-3 og 30 blank. Det vakkert å se på Johnny Davis gå på skøyter om dagen. Han gjør ting utrolig bra. Hva tror du han egentlig har som målsetting denne sesongen? Jeg tenker ikke da på olympiske leker, for der det klart at det handler om 1000 og 1500 meter. Men går han nå 5000 meter for å være med I VM Allround her I Herrenfeen I mars måned? Eller det for å skaffe seg styrke på 1000 og 1500 meter? Jeg har ikke snakket med Johnny om det, så jeg ikke sikker på hvordan han tenker rundt det, men det klart at han får mye løpstrening, og han får avslutningen på 1500 meter, så det bra å gå en del 5000 meter. Så det nok bra uansett å gå noen gjennom, men han går så bra 5000 meter også, at han løser det også på en bra måte. Ja, det gjør han absolutt. 2.21,1, 30,9, og da han et lite tidel foran Hedrick. Hvis du skal se på hva det Johnny Davis gjør bra, så det kanskje først og fremst to ting. Han går noen fantastiske svinger der han får veldig stort fall. Nå det Fabris vi ser nå. Han ikke like bra som jeg har sett han på det beste. Ja, han smyger seg fram, og så har han vel en tanke om å ikke tape for mye her, og kanskje være med Davis om parseieren til slutt. 2.51,9, 30,8, og han likt med Hedrick. Men Davis akkurat nå skjøtta vipper fra innerskjær til ytterskjær der, veldig tidlig, veldig rent og fint. Tette skjær I svingen. Stort fall. Ligger på skrå veldig mye inn mot svingen. Kanskje mest av alle. Var jeg Davis nå, så ville jeg kjørt rundetiden ned mot 30,2, ja. For å ha litt å gå på når disse forferdelige rundene til Hedrick kommer etter hvert. Men det blir 30,6, så Fabris taper nye tideler til parkkameraten. Enda har ikke Hedrick startet kjøret. Han hadde 2.30,6 runder nå, før han var oppe I 31.1 og så sliten ut. Da smalt det. Og 30,7 taper også I denne fasen da, til lagkameraten. Men gir han likt. Jeg tror nok at Davis opptatt av at han ikke skal på noen måte bonde opp en 5000 meter nå. Det bra for nok å få en bra gjennomkjøring, men han skal nok definitivt ikke ned I kjelleren, tror jeg. Nei, jeg tror heller ikke det. Og jeg tror kanskje at det sprint-VM det handler om denne sesongen. Men det skaffer seg nå styrke I starten av sesongen, og kanskje etter hvert opparbeide
enda mer hurtighet med tanke på 1000 og 1500 meter I Vancouver. Se på måten han går på, det veldig kontrollert og fornuftig. Han tidele bak Chad Hedrick. Fabris blir litt sånn smygende ullteppe bak der. Ja, han ligger der I kjent stil han og prøver nok å nærme seg noe på slutten. 30,3 for begge nå. Og det klart at han bare holder avstanden. Fabris nå ser ikke ut til å ha spesielle problemer med det heller. Men nå kommer altså 29-9 runde. Og da kjører også Davis litt grann. Ser ut som han prøver å kjøre opp tempoet noe. Skal vi se hva han får. Ja, han får 30 blank. Og tappte bare et lite tidligere, men han halvsekunde bak nå. Men så var det denne 28-3-runden da. Den var veldig, veldig tøff. Og Fabris, han klarer ikke helt å henge med nå. Og jeg har aldri gjort et forsøk på å være med Davis noen gang på denne 5000 meteren. Jeg må si, jeg veldig skuffet over Fabris. Ja, han legger seg konsekvent litt bak og ligger og følger som et smyggende urteppe. Ja, bra Davis. Han kjører 29-8, men han 9 tider bak nå. Og 30 blank hadde altså Chad på siste runde. Her sitter Sven Kramer som skal møte Bøkko I siste par. Og det blir en bra siste runde også av Davis. Han går veldig fort nå. Og skal ikke si at han slagen helt ennå. Men 6-23-35 blir vel I tøffeste laget. Men flott levert av Davis. 30 blank som Hedrick på siste runde. 6-24-38 og 6-27-85 av Fabris. Ja, Davis går og mål med begge hendene på ryggen, og det der koster han veldig lite. Veldig kontrollert og fint, og en bra gjennomkjøring. Antagelig det fornuftig han å gjøre. Og han skal gå 1000 meter I morgen. Ja da. Det skal vel antagelig også Håvard Bøkko gjøre. Så Davis og Bøkko, de går veldig mange løp. Men det var skikkelig bra gjennomført. Av amerikaneren. Fabris går altså inn da til plassen foran Sverre, en femte. Stemmer så bra for Davis nå at det flyter uansett hvilken distanse det er. Og det fryd å se på isen. Her har vi Ivan. Vet navnet Skåbrev. Vi har sett han mange ganger. Og han har også et samarbeid med denne mannen, Marchetto, treneren. Til det italienske laget. Og så det Con Fervey som satte personlig rekord I Berlin. 6-24-22. Og ute etter å slette junior verdensrekorden på distansen til Håvard Bøkko. Men det kan først skje når vi kommer over dammen til Calgary eller Salt Lake. Men han selvsagt ute etter å levere gode saker her også. Con Fervey. Skåbrev gikk også veldig bra I Berlin. 6-23-40 hadde han. Skåbrev har vel tatt en veldig bra start på sesongen. Åpner nå 18-3. Skal vi se om Skåbrev tør å klinke til litt fra start da. Han har jo lagt seg til hvert fall på 1500 meter og kopierer litt av løpsopplegget til Fabris med pene, forsiktige åpninger og sterke avslutninger, men gi bort for mye I startfasen. Con Fervey blir litt på etterskudd, men kommer bedre nå. 29-1 åpner Skåbrev med, og da han 2 sekunder foran Chad Hedrick, og har som plan å hente så mye på Chad I første del av 5000 meteren, at han står imot de tøffe siste rundene til Chad. Rart alle de løperne som har trent med Fabris og Marchetto ser ut som det blitt litt sånn sandpapir på de. De har blitt mjukere og rundere I bevegelsene. Det har absolutt vært bra for Skåbrev. Ja, 30,5 nå og 1,9 foran. Men Chad kjører enda en 30,3 før det kommer en 37-runde. Fabris sitter her og ser mellomfornøyd ut.
Skåbrev kan bli en sterk mann I allround sammenheng denne sesongen, for han har utviklet seg, synes jeg, både på 1500 og 5000. For 30,9 et sekund bak, tapte på den runden også. Rutinert på vekslingssiden der har junioren som legger seg bak og får litt hjelp. Ja, han gjør det. Jeg tror han litt stresset I øyeblikket. På en før vei. Klarer aldri liksom å komme helt på talefot. Og 30,7 tapte også på den runden, men 1,6 foran. Og før vei var over 31 nå, synes ikke det ser lovende ut, Ådne. Nei. Ser vi vekslinga, legger seg bak. Det faktisk en god del å tjene på det. Han kjører videre I bra stil, Skåbrev. Går veldig fint på skøyter. Og passerer nå foran Jad Hedrick med 1,7 sekunder. Og Fervei likt. Vi vet det kommer noen fantastiske runder av mannen vi her ser. Står og snakker med Colin Coates på slutten. Fervei klarer ikke å nærme seg. Skåbrev går veldig bra. Og må holde farten der han nå og ha disse 1,7 sekunder å gå på. Helst ikke tape I forhold til 30,6 nå. Nei, det gjør han ikke. Han klarer å holde det der på 1,7. Og det det som må være taktikken. Kanskje han kan også klare å komme opp I 2 sekunder. Jeg ser ikke bort fra det. For han har en runde litt ute her, Chad Hedrick, på 31,1. Der det mulig å hente noe før den forferdelige avslutningen begynner. Ja, var den 31-1-runden kom at jeg trodde at han var ferdig. Ja. Da svarte han med 29, 28, 23 og 30 blank. Ja, 30,5 økte med et lite tidel, 1,8 foran. Og Fairway, han må gå sitt eget løp bak der og begynner å slenge litt, synes jeg, fra side til side. Ser ut til at dette tøft, men han går også veldig bra. Dette klart den beste utgaven jeg har sett av Skåbrev noen gang. Går klart bedre teknisk på skjøter enn han antagelig noen gang har gjort. Og henter to tidligere, og der har vi de 2 sekundene. Og da kan det faktisk bli mer enn 2 sekunder. For nå kommer denne runden på 31,1. Og her kan han nok hente en 3-4 nye tideler og ha så mye gå på at han skrider under 6-23-35. Veldig godt planlagt av Skåbrev dette. 31,1 ser vi at han hadde Chad Hedrick. Og 30,4! Plutselig ble det 2,7 sekunder. Det var solid. Det ingenting som tyder på at det skal stoppe opp. Neida, Skåbrev klarer dette han. Nå har Chad Hedrick 29,9, men han har forberedt seg. Han kommer ikke til å få noe dårligere runde, tror jeg, enn rundt 30,5, for han kjører veldig bra nå. Og han kjører fra Koen Fervei også. 29,9 ser vi står der, og han får 30,4, 2,2 han foran. Da han vil inn I den 28,3-runden til amerikaneren. Ja, korrekt. Fervei oppe I 31 blank på runden nå, og passerte på 5,27,1, men det en veldig bra passering. Han gjør et bra løp, men det Skåbrev det først og fremst handler om, som kommer opp til ny passering, og det ringer foran. 5,52,8, 30,1! Der tappte han mye nå. Nå ser vi at det 0,49! Å gå på, og da må han altså under 30,5 på siste runden. Da det på hengende håret likevel da. Han skynder seg alt han kan, russer nå. Og han har bare oppløpssiden igjen. Men det handler om 6,23,35. Han kan vel klare det? Yeser! 6,22,76. Ja da, 29,9 på siste runden. Ja, bra Skåbrev. Og 6,29,37 på Koen Fervei, som lurer seg inn foran Haugli. Litt skuffet,
klart aldri å melde seg på i dette paret. Ja, Skåbrev peker bort på treneren Marchetto der. Fortsetter Skåbrev sånn som det her, så pass opp. Han kommer til å bli farlig. Han gikk nydelig på skjøter teknisk i dag. Ja, han veldig bra. Han bra på sprint også. Han går jo gode 500 meter i allround sammenheng. Og han kan levere sterke 10 000 meter. Han en mann for pallen i Europamesterskapet. Han kan også være en pall for olympiske leker på flere distanser. Ja, de skal passe på russeren. Ja, det var spennende. Godt løp. Stor framgang i samarbeidet med italienerne. Det vanskeligere å få noen løper som plutselig klinker til med 8.23. Det passer liksom ikke inn i andre skjemaer som Chad Hedrick gjorde. Nei, i hvert fall ikke på slutten. Det helst i starten vi har sett dette her. Her har vi Bob de Jong. Det to par igjen nå. Han har altså vært på pallen 27 ganger i verdenscupen, Bob de Jong. Han har 10 verdenscupseire totalt. 5 av dem har kommet på 5000 meter. Wouter Oldehøfel har ingen seire foreløpig. Men han har en gang vært på pallen. Her det vel broren. Her det Remco som går kortere distanser. Har jo klart å komme seg inn han også på det nederlandske landslaget. Skal vi se om Bob de Jong kan klare å lure seg forbi Ivan Skåbrev da. Skåbrev gikk et veldig godt beregnet løp. Men det nok mulig for disse to å hente en del opp til 3000 meter. 18-7 på Oldehøfel. Han vil veldig mye nå, og får ryggen til Bob de Jong allerede på første vektlingsside. Og drar fordel av det. Det blir en rask runde. Han hadde 29-1 Skåbrev. Er nok like rask der omtrent. Ja, han er ofte offensiv i starten. 29-2, bare et tid eller samme runden har Bob de Jong. Og nå må Bob begynne å spise litt grann for ikke å tape for mye i forhold til lagkameraten. Ser ut til at det fortsatt kommer en bra runde her. Jeg tror at Oldehøfel kjører nok en runde på 29-tallet. Der Skåbrev hadde 30,5. Skal vi se om det stemmer. Han får 30 akkurat. Og henter halvsekundet. Og nå er han likt med Skåbrev. Ja, synes jeg har tenkt å hjelpe hverandre her. Og det Oldehøfel som har kommandoen i løpet. Han er blitt bedre, synes jeg, denne sesongen fra 3000 meter og inn, som var svøpen på mange løp i fjor. Men i år så synes jeg han klarer avslutningen bedre. Men runden var bra, og han økte nå. Er tre tideler foran Skåbrev. Veldig bra timing på det han gjør på langsiden. Trener jo veldig mye sammen med Sven Kramer. Og vi kan også se, det jo store likhetstegn da, i måten å løse dette på. Her ser vi passering og rundetid. Og fire nye tideler, og vi legger merke til at Bob de Jong har den sterkeste runden nå. Og begge foran Skåbrev. Og svarer Wouter borte på vekslingssida. Og vil ikke la Bob de Jong få overtaket. Vil ha kommandoen opp til passering. Men han kommer til å bli utfordret hele veien nå av veteranen Bob de Jong. Den olympiske mesteren på 10 000 meter fra Torino. Ja, Bob har jo en fantastisk egenskap å henge på og henge på. Og så kliner han til på slutten når han ser som aller mest sliten ut. Ja, vi ser det nå. At nå begynner de å samle tideler som kan bli til et par sekunder kanskje, opp til 3000 meter.
Og nå Bob I føringen for første gang I dette paret. Og kjører 29-3 og 2,2 foran Skåbre. Det var solid, satte inn støtet der. Og da spørs det hva Walter har å stille opp med. Ser ut til at Walter klarte å svare bra nå bort på vekslingssiden. Og taper ikke nå, kommer bra gjennom den innersvingen. Og helt på høyde med parkkameraten. 30,5, de spiser også på den tror jeg. Og får nå 29,5 og 29,4 på Olde Høfel. Ja, det bra. Og har over 3 sekunder å gå på. Det ser ut som det Bob som får farta lettast. Beiver litt fra side til side, kanskje målkroppen Walter Olde Høfel bak der, eller foran der. Ja, nå har de taket på Skåbrev. Nå har de taket på å gå godt under 6,20. I Berlin så fikk Bob Jong 6,19. 6,23 hadde Olde Høfer da, som taper nå på 30 blanks, mens Bob Jong kjører videre. 29,3. Da kom støtet fra Bob Jong. Han ser mer solid ut. Ja da, han har vært det hele sesongen, og har her I Nederland vært den som har vært nærmest Kramer. Men når de kom internasjonalt, så kom Håvard Bøkko og kilte seg inn mellom de to. Og her det klar fordel De Jong nå. Og da han så sterk på 5000 meter, så tror jeg at noen av der har nå brukte på 10.000 meter når de kommer til Hamar og olympiske leker også. Og der Bob De Jong på hjemmebane, så det virkelig holder. 5,2 han foran Skåbrev nå. Veldig solid utgave av Bob De Jong vi ser. Og nå Olde Høfel kjørt av Lasse. Han klarer ikke henge med på dette. Det ble nok en gang for tøft da på de siste 2000 meterne. Og kjører 29,6. 6 sekunder han foran. Det blir en fabelaktig sterk tid av Bob De Jong. Der et bra løp. Han altså... Ja, det ikke, jeg skal ta ved neste korsvei. Hvis vi ser på banerekorden til Sven Kramer, satt under VM I 2007 og lyder på 6.12.97, så passerte han på 5.43 blank. Og her kommer Bob De Jong og passerer på 5.46.5. Han altså I ferd med å gjøre en tid som kanskje bedre enn det Håvard hadde I Berlin på 6.17.17. Det har virkelig stoppet opp for Walter bak der, og det spøker vel for han overfor Skåbrev. Ja, det gjør det. Men det Bob De Jong det handler om først og fremst nå. Og det dette som Håvard Bøkko og Sven Kramer skal prøve seg på I det neste paret. For 6.16.38. Det et veldig, veldig sterkt løp av Bob De Jong. 6.23.01 på Walter Olde Høfel, og da ble han slått av Skåbrev. Ja, det var et bra løp av Bob De Jong. Skal få litt å bryne seg på de to I neste par, og det ingen selvfølgelig at du skal slå det her. Nei, dette en skikkelig utfordring. Og vi har jo snakket om det, Oddne, etter Berlin, hvor vi nok syntes at se på denne stilen til Bob De Jong da. Du verden, det ikke sliten gutten når han gjør det på den måten. Nei, han hadde mer krefter enn han. Ja, vi snakket om det at kanskje det nå at Kramer skal bli slått, fordi han virket ikke så patent I Berlin som vi har sett tidligere. Da har han vært mye mer ro over seg når han gikk. I Berlin så var han litt preget av panikk. Han kjempet for hver eneste runde. Og her har disse to gutta som skal ut nå fått seg litt av en utfordring I 6.16.38. Ja, vi snakket med Gianni Romme I går. Han sa at han trodde måten å slå Kramer på var å male en sund ved å hele tiden legge seg I forkant. Ikke la Kramer styre løpet. Kanskje det Håvard bør gjøre I dag. Ja, det ikke lett å male I sund. Verdens beste langdistanseløper gjennom tidene. Alle har jo trodd at hvis Kramer skulle bli slått nå, så måtte det bli av Håvard Bøkko. Kanskje det Bob De Jong som har sagt at han tror det mulig å slå Sven Kramer, spesielt på 10.000 meter.
Men nå har han virkelig vist seg fram på den halve distansen. Og disse gutta her jo såpass raske at de skal klare å hente noe i starten vel på Bob Dion. 18-1 på Håvard Bøkko, og det allerede etter 200 meter, 1,2 sekunder foran Bob Dion. Hvem som tar føringen her? Det ser ut som Håvard har tenkt at han skal ta føringen. Han kjører. Bøkko kjører fra start. Han gjorde også det i Berlin. Da klarte ikke Kramer å ta noe i starten. Her det Bøkko som stresser Kramer i starten. 46-7, 28,5, 1,9 foran Bob Dion. Ja, det der var fort. Skal vi se, svarer Kramer nå? Ja, han legger seg til der. Han nærmer seg nok noe. Han kommer nok ut og på høyde så å si med Håvard Bøkko. Men det kontroll Bøkko i ytre. Dette stresser Sven Kramer. Skal han male Kramersund, kan han klare det da? 1.59, 29.2, 2,9 sekunder foran Bob de Jong. Ja, nå kryper Håvard opp i ryggen på Kramer. Oi, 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 dette banerekordpasseringer, mine damer og herrer. Nå det virkelig kamp på kniven her. Og det Håvard Bøkko som i førersetet. Så tøff har han aldri turt å være mot Kramer noen gang i sin karriere. Det nå det skal skje, Håvard? 1.45,6, 29.7, Kramer har 30,1, 3,7 Håvard foran Bob Dion. Ja, jeg helt sikker på at det her stresser Kramer. Hadde Kramer kunne, så henter han inn den ledelsen nå. Ja, du verden, og han kjører bra også gjennom den yttersvingen, svarer Kramer nå. Han taper ikke mer. Det Håvard som leder i ytre. Kommer til å få en bra rygg også på vekslingssiden denne gang. Offensivt, Håvard! 2.15,7, 30 blank. Et tide raskere av Kramer. 3,8 foran Dion. Ja, da krysser Håvard foran og Kramer på ryggen. Det var synd. Ja, Kramer vil ikke gi han ryggen, tror jeg. Men da må han kjempe også gjennom yttersvingen. Ser ikke kjørt ut Kramer. Han på etterskudd. Og det en offensiv Håvard Bøkko. Mer offensiv enn noen gang. Vi så det under 10.000 meteren i VM i Vikingskipet i februar. Da knallet han til. Han har sterkere runder også denne gang enn Kramer. To tideler. Og 3,4 foran. Ja, det i dag det skal skje? Ja, det spørsmålet. Skal det skje nå? Og Gerhard Kemkes han vil ha Kramer til å gå fortere. Men han lurer litt på hva han skal gjøre, Kramer. Sleiker seg ut rundt munnen nå. Taper vel ikke mer. Nå kommer Kramer. Nå svarer han, Håvard. Nå må du være med. Og 30 blank og 29,6. 2,7 foran. Opp i ryggen der, Håvard. Ja, og får han en bra rygg. Han justerer. Kjører fortsatt bra. Han svarer. Han på siden av Kramer og inngang til svingen. Håvard vil vinne. Håvard vil sende Kramer til Becks. Og han lykkes så langt. De skal opp til 3000 meter. Og passerer på 3.45,7. 29,9. 2,3 foran Bob de Jong. Ja, det var utrolig viktig at Håvard svarte der. Nå prøvde Kramer seg. Ja, kommer nok igjen Kramer i kjent stil. Men du, verden, Håvard i støte. Han har aldri turt dette før. Denne gang hadde han bestemt seg. Og Kramer har ikke gått noe 1500 meter i går. Det gjorde Håvard. Og nå leder han med 7-8 meter. Og det blir 30,1 og 30,2. Men det begynner å tape nå til de Jong. 1,6 Håvard foran. Men Kramer ser sliten ut, altså mye mer sliten ut enn Håvard, synes jeg. Han begynner å jobbe litt nå. Han sleiker seg rundt munnen. Lurer på om han kan hente noe inn i denne sterke maskinen sin. Men det langt frem til Håvard. Det blir bare mer og mer. Men det fare for at seieren havner hos Bob de Jong. For det går litt oppover i rundetider. 30,3. 9 tideler foran. Men Kramer ble slått med 7 tideler på runden. Ja, og i dag skjer det. I dag blir Kramer slått. Han helt ferdig.
Jeg gir blaffen I Bob de Jong. Han kan vinne alt han vil. Bare Håvard slår Kramer på denne 5000 meteren. Og det ser da ut til at han skal klare det. Kramer gisper etter luft. Han vil prøve å komme tilbake. Han gjør alt han kan når det 200 igjen. Han har en bedre runde nå. Vender han fram. 30,6 og 29,9. Og det likt nå med Bob de Jong. Opp I ryggen nå, for nå kommer Kramer. Prest foran over. Da han gikk rett ut, Kramer. Han fikk en bra rykk. Det ikke avgjort. Klarer du dette over, så du en fenomenal helt hos det norske folk. Kramer svarer. Han har siste indre. Det vet Håvard. Og nå må han kjøre veldig tøft. Skal han klare å holde Kramer fra livet. Det 400 meter igjen. Det 4 meter mellom de to. 29,2 på Kramer. 30 blank på Håvard Bøkko. Og på vekslingssiden. Nå kommer Kramer. Skal han likevel klare det? Håvard prøver så godt han kan. Men Kramer ser ut til å bli for sterk der borte. Håvard går bra ytre, men Kramer sterkere indre. Han hadde enda litt på laget nede I kjelleren sin. Men du, Bergen, denne gang Kramer, da fikk du deg et skikkelig varsko. Du, Bergen, 6-16-29, og det ble første også da. Og 6-17-10 på Håvard Bøkko, bedre enn I Berlin. Men det verden for et forsøk han gjorde. Men han klarte ikke Kramer, som hadde noe I på lagret også den gang helt til slutt. Det slik Håvard må gjøre det. Det slik han kan vinne både Europamesterskapet, holder han, og VM. Og følge Kramer til døra, slå han på 1500 meter, og slå han på 500 meter. Og ha såpass mye å gå på tieren, at Europamesterskapet blir hans. Ja, jeg tror det var utrolig riktig det Håvard gjorde I dag. Ta ledelsen og ligge der og presse og presse og presse. Og selv om Håvard blir nummer tre, så har han aldri vært så nærme å slå Kramer. Og I dag det bevis. Kramer definitivt ikke uslåelig. Nei, han ikke det. Men det så ut til at det skulle gå veien, men det var to runder igjen. Da skjønte Kramer at nå må jeg virkelig ned I denne dype kjelleren min og hente fram noe jeg har der. Men så langt har du nok aldri blitt presset tidligere I par av noen løper. Og han henger over Gerard Kempkers, dyktig slitet. Men han kan vinne til publikum. Han vant denne 5000 meteren også. Og han tok med seg Bob de Jong. Håvard tappte nok I forhold til Bob de Jong på dette forsøket på å slå Kramer I par. Men det var litt av en underholdning. Og nå ingenting så opplagt som det har sett ut tidligere. Det ikke så forutsigbart. Dette fantastisk av Bøkko. Ja, å ha den følelsen av at du virkelig blir hentet inn. Du har vært totalt suveren, og gradvis kommer konkurrentene nærmere og nærmere. Så nærme som du var I dag har det aldri vært før. Ja, fabelaktig godt gjort av Håvard. Og de tre løperne som skal opp på pallen her, det fremragende prestasjoner de står for. Sven Kramer kom altså tilbake I kjent stil på sluttet. 6-16-29. Bob de Jong gikk også en fremragende distanse, 6-16-38. Og Håvard, som nok utelukkende konsentrerte seg om å slå Kramer I par, 6-17-10. Og så det ganske langt ned til Ivan Skåbrev, 6-22-76. Men ære være, Kramer så helt ferdig ut. Man har en fantastisk evne til å skjerpe seg når han virkelig må, og I dag måtte han virkelig. Så kan han sitte der og tenke på hva om jeg måtte ha gjort en knalltøff 1500 meter I går. Hadde jeg hatt det på slutten I dag da? Ja, og hva om det hadde vært motsatt trekning sånn at det var Håvard som hadde det siste indre? Ja, det spørsmål som vi kan stille, som vi ikke får svar på. Men I hvert fall har Håvard klatret opp på et nytt nivå, rent mentalt. Han tør å angripe, han blitt tøffere psykisk, og han sterkere fysisk. Og jeg helt sikker på at den dagen der Håvard slår Kramer, den ikke langt unna. Det det ikke, og det vet også Sven. 6-16-29.
6, 16, 38, 9 små hundredeler er Bob de Jong bak. Og Håvard Bøkko, 8 små tideler bak. 6, 17, 10. Skåbrev gjorde det bra, 6, 22, 76. Olde Høfel på femte med 6, 23, 01. Chad Hedrick med sin fantastiske avslutning havner på sjette med 6, 23, 35. Og Sverre Haugli er på 12. plass. Jeg tror det er mer å hente for Sverre, men han har i hvert fall kommet i gang, og han kan være godt fornøyd med å starte på denne 12. plassen, og så får han bare avansere derfra. Håvard er på 3. plass i verdenscupen. Det betyr at Sven Kramer og Bob de Jong møtes i siste par på 10 000 meter neste søndag. Håvard skal møte Ivan Skåbrev i det nest siste paret. Det blir veldig spennende å følge med verdenscupen når den kommer til Vikingskipet om en uke. Ja, det betyr at vi er ferdig for i dag. Vi har ikke mer på lager. Vi har fått et fantastisk oppgjør mellom Kramer og Bøkko. Og vi ser at Håvard er dyktig sliten. Det har han all grunn til. Han har virkelig levert her. Han har vært den som var nærmest Johnny Davis på 1500 meter i går nok en gang. Og så satt han i gang et kjør mot Sven Kramer. Et angrep som Kramer ikke har hatt i par noen gang tidligere. Som jeg kan huske etter at Kramer virkelig tok steget opp i verdenseliten og markerte seg som verdens beste langdistanseløper. Men vi skal la Kramer få lov til å ha det der favorittstempelet på seg til Vancouver. Det skal han få lov til å leve med. Og så får vi se hvordan det ender der borte. Det blir spennende. Det er mange som har fått en ny gullfavoritt til distanseseier i Vancouver. Her sitter Bob de Jong, som blir en hard nøtt for noen å være utover i sesongen. Og med det så sier vi takk for oss fra Tialf stadion i dag, og er tilbake med 1000 meter og med lagforfølgelse i morgen.